Teksten vi skal se nærmere på her en artikkel om dikteren og samfunnsdebattanten Henrik Wergeland. Eleven har fått i oppgave å skrive en artikkel om Henrik Wergeland. Hun har blitt bedt om å ta utgangspunkt i et utdrag fra teksten «W» av forfatteren Thorvald Steen. Hun skal også drøfte om Wergeland fremdeles en aktuell forfatter. En artikkel en resonerende tekst. Det betyr at du må argumentere, og at du må underbygge påstander du kommer med. Teksten må vise leseren hvordan du har tenkt. Forfatteren av denne teksten underbygger og begrunner påstandene sine. Men i tillegg prøver hun å skrive en poetisk tekst, rik på språklige bilder, om Henrik Wergeland og hans diktning og samfunnsengasjement. Den røde tråden gjennom hele artikkelen fokuset på Wergeland, som en lidenskapelig og følsom mann. Hva det som gjør denne teksten til en god tekst? Viktige stikkord her språklig kreativitet, faglig overblikk, ryddig struktur og god argumentasjon. Forfatteren har en personlig stil og bruker et bilderikt språk. Men også innenfor artikkelsjangeren kan du til en viss grad få lov til å prege teksten med din personlige skrivemåte. Det du må passe på at du overholder artikkelens krav til saklighet og argumentasjon. Vi skal blant annet se nærmere på hvordan forfatteren mestrer disse kravene. Innledningen til denne teksten kan minne om innledningen til et essay. Den preget av et poetisk språk, med livfulle bilder og tydelige kontraster. Leseren blir nysgjerrig på denne dikteren, som visst nok så ulik mange andre mennesker. Samtidig passer bildene og språkbruken godt til mannen som skal beskrives. For Wergeland var jo selv glad i en engasjert og følelsespreget uttrykksmåte. Her peker forfatteren på noe som ofte blir trukket fram når en beskriver Wergeland. Mannen og diktningen hans mangfoldig. Hun starter også med en såkalt temasetning, som en generell setning som forteller hva avsnittet handler om. Så benytter hun resten av avsnittet til å utdype og eksemplifisere. Her bruker hun igjen en billedlig og høytidlig uttrykksmåte, som ganske uvanlig i moderne norsk sakprosa. Noen vil sikkert oppfatte den som litt tilgjort og stiv, i alle fall innimellom. Men om teksten hadde vært skrevet på Wergelands tid, ville neppe noen ha reagert. Kanskje forfatteren ville signalisere sin sympati for Wergeland gjennom måten hun skriver på. Oppgaven krever at eleven skal ta utgangspunkt i et tekstutdrag av Thorvald Steen. Eleven knytter her nokså tidlig sin egen tekst opp mot Steens tekst. Hun trekker inn en påstand fra Steen som støtter opp under hennes egen argumentasjon. Slik viser hun at hun klarer å utnytte Steens tekst som kilde. Her viser forfatteren fagkunnskaper om romantikken. Wergeland og Welhaven blir ofte sett som motpoler i norsk litterær debatt i første halvdel av 1800-tallet. Ofte forklarer man dette med at de også var så forskjellige personligheter. Samtidig det klart at forfatteren her setter ting på spissen. For Welhaven har selvsagt ikke bare skrevet triste dikt. Like lite som Wergeland bare har skrevet dikt som uttrykker glede og ekstatisk livsfølelse. Her kunne hun tatt større forbehold. Her tar forfatteren igjen utgangspunkt i en påstand fra Steen, og bruker den som utgangspunkt for egen argumentasjon. Hun nevner et konkret eksempel som viser at Wergeland var en vårens dikter, og hun utdyper poenget sitt med å skildre de positive egenskapene Henrik Wergeland til av våren. Forfatteren argumenterer her etter den såkalte PBU-modellen. PBU står for påstand, begrunnelse og underbyggelse. Denne argumentasjonsmåten typisk for artikler. Først kommer du med en påstand, så begrunner du og utdyper du påstanden din. Deretter viser du til eksempler for å underbygge den. Argumentasjonen til forfatteren henger godt sammen med hovedpoenget hennes, nemlig at Wergeland
var en mann med et sterkt følelsesliv. Slik skaper forfatteren en tankemessig sammenheng i teksten sin, på tvers av enkeltavsnittene. Her begynner forfatteren avsnittet med en ny temasetning. Nå skal teksten handle om den såkalte jødeparagrafen i grunnloven. Forfatteren kommer her inn på en sak som Wergeland er kjent for, nemlig arbeidet med å få fjernet denne paragrafen fra grunnloven. Hun tar igjen utgangspunkt i Steens tekst. Denne gangen i noen faktaopplysninger. Samtidig knytter hun det nye innholdet til noe hun alt har skrevet om, nemlig Wergelands sterke følelsesliv. Så viser hun fagkunnskaper gjennom å skrive om Wergelands arbeid for å få fjernet jødeparagrafen. Hun avslutter avsnittet med en konklusjon. I de to avsnittene som kommer nå, drøfter forfatteren om Wergeland har gått ut på dato, eller om han fortsatt er en aktuell forfatter. Dette å kunne drøfte, se en sak fra flere sider, presentere, argumentere for og imot, er et typisk kjennetegn på en god artikkelskriver. Den fargerike språkbruken i denne teksten kan lure leseren til å tro at det her mangler fakta og argumenter. Men ikke minst i disse to avsnittene ser vi at eleven mestrer denne diskuterende skrivemåten. Uttrykk som «på den ene siden» og «på den andre siden» er typiske markører som viser at forfatteren nå er i gang med å drøfte argumenter for og imot. Samtidig er denne typen uttrykk en fin måte å skape tekstbinding på. Her markerer eleven at hun fortsetter drøftingen som hun begynte på i avsnittet over. Slik hjelper hun også leseren å beholde oversikten over innholdet. I en artikkel er det viktig å framstå som lite subjektiv. Vær derfor forsiktig med personlige utsagn som «jeg syns at» eller «jeg føler at». Du bør være saklig. Bruk gjerne pronomene «vi» eller «en». Da signaliserer du faglig autoritet. Her gjør eleven dette ved å bruke «vi»-form. I hele dette avsnittet fortsetter eleven å drøfte hvorvidt Wergelands dikt har gått ut på dato eller ikke. Her viser hun fagkunnskaper. Hun vet at noen litterære temaer aldri går av moten, og bruker denne kunnskapen i argumentasjonen for at Wergeland fortsatt er aktuell. I tillegg trekker hun inn kunnskapene sine om dagens samfunn og dagens diktere. I dette avsnittet kommer hun med enda et argument for at Wergeland er relevant for oss i dag. Hun bruker igjen PBU-modellen og åpner med en påstand. Wergeland som person kan være en inspirasjonskilde og et forbilde for mange. Deretter begrunner hun dette. Wergeland var en person som gjennom hele sitt liv kjempet for rettferdighet og likeverd. Og hun forklarer hvorfor verdiene hans er viktige i dag. I en kald og kynisk verden trenger vi mennesker som ham som forbilder. I det siste avsnittet runder forfatteren av diskusjonen. Hun begynner å samle trådene i teksten og kommer etter hvert fram til en konklusjon. Forfatteren har allerede gitt et begrunnet svar på spørsmålet om Henrik Wergeland fortsatt er en aktuell forfatter. Men hun har også sitt personlige subjektive svar på spørsmålet, som hun legger til etter at hun har oppsummert. Det er helt i orden med en personlig betraktning når en skal konkludere på slutten. Forfatteren kommer nå tilbake til noe hun har vært inne på allerede i innledningen, nemlig Wergelands personlighet og hans lidenskapelige forhold til livet. Vi forstår nå enda bedre hvorfor hun har lagt så stor vekt på disse sidene ved Wergeland gjennom hele teksten. Samtidig binder denne avrundingen, innledningen og avslutningen sammen, og den tydeliggjør igjen den røde tråden i teksten.